Hei folkens, og velkommen til Naturfag Rocking med PK, og i dag skal jeg vise deg et demonstrasjonsforsøk som du ikke bør gjøre hjemme. Ikke bør, eller du må ikke gjøre dette hjemme. Hvordan lage hydrogengass? Hydrogengass er den gassen vi har mest av i hele universet. Det er det på en måte som brenner på stjerner, på soler. Der er det fusjonsprosesser som sørger for at hydrogen blir til helium og frigjøres masse energi. Så det er altså en brennbar gass. En flaske, litt natriumhydroksid. Når du tar dette her i vann, så blir det til lut, og det blir en veldig sterk base. Det er en av de sterkeste basene vi har, faktisk. Og det her kan da etse på huden din, så du skal alltid bruke handsker. Og da kan du ikke bruke bomullshandsker, du må bruke noen gummihandsker, fordi at det her etser ikke gjennom gummi. Aluminiumsfolie, en ballong til å samle gassen i, litt vann og en trakt. Verre er det ikke enn det. Ja. Da er det bare å sette i gang, da. Jeg tror jeg tar av meg de handskene først. Sånn. Det er så knotet å helle vann på den. Oi, nå glemte jeg en viktig ting. Vernebriller. Det er jo livsfarlig å få vann i øynene. Nei, kanskje ikke vann i øynene, men det er livsfarlig å få dette her i øynene. Og det er det her som er så sterkt etsende vann. For så vidt etsende å få dette pulveret på meg, så jeg burde kanskje ha på handsker da også, men... Og så har jeg rullet sammen litt aluminiumsfolie her til noen, ja... Til noen ruller, hva skal man si? Til, oi! Har en 4-5 stykker som jeg skal putte oppi, og så må jeg være ganske rask til å ta på ballongen. Og så forhåpentligvis så skjer det en reaksjon her sånn, som bare... Brrrr, sørger for at det blir masse hydrogengass i den ballongen her. Her skjedde det jo absolutt ingenting. Det er en viktig ting. Det vannet du har oppe der, det kan ikke være kaldt. Det skal være varmt. Så da lurte jeg deg godt. Jeg lurte nesten meg selv også. Jeg bytter ut med varmt vann. Nå har det snart sluttet å bruse, og du ser at løsningen har blitt ganske gråaktig. All aluminiumen har løset opp, og nå har det altså blitt dannet hydrogengass. Så da tror jeg jeg kan ta med handskene, ta av ballongen her. Oi, ser du fortsatt ryker litt her? Det er varmt altså. Knyter igjen ballongen, og vipps, har vi fått en hydrogenballong. Lukter det noe? Det lukter ikke noe spesielt. Men flaske er ganske varm, altså. Det er den. Så da er det bare å se om denne gassen her er hydrogengass, da. For hvis den eksploderer, så er det hydrogengass. Og mest sannsynligvis er det jo det, da. Nå er det jo også sånn at hydrogengass er jo faktisk den letteste gassen vi har, men her har jeg ikke klart å samle inn nok hydrogengass til at gassen har større oppdrift enn det ballongen veier, da. I tillegg er det kanskje også litt vanndamp inni her, som gjør at ja, den her er for tung til at den svever da. Men vi får se om den er brennbar for det. Og jeg merker det her gleder jeg meg veldig til. Og så er det bare å tenne på.
Ja, det funket som en kule, det. Det sa pang. Det betyr at det var hydrogengass inne i denne ballongen her. Men husk på det at dette her var kun et demonstrasjonsforsøk. Ikke gjør dette her hjemme. Og hvis du eventuelt skulle gjøre det hjemme, så husk på det at det er ekstremt etsende stoffer. Ha på vernebriller, ha på handsker. Men du er vel enig i meg at naturfag rocker. Og en siste ting. Dette her er fortsatt ganske etsende, så vær forsiktig med dette her. Du kan helle ut i vasken, men husk å skylle med masse, masse vann etterpå. Så ikke så kan du få etseskader i røra dine, og det har du ikke lyst på.